Vi får tilbredet Ebrum Sorsell, som hadde et svagt prøve på 96,5, med på landslaget. En som sikkert har høyere ambisjoner, blir det fred opp mot 100 meter. Men jeg har hatt en veldig tung sommer. Han har hoppet dårlig til halv været, men på tross av det så har han blitt kjørt på World Cup nivå, og har nok ikke fått bygd selvtilliten sin gjennom det, så vi får håpe at han kan greie å få opp den gjennom kontinentalcupen. Ja, inn på sjetteplass så langt da. 111,5 poeng som blir tøft å komme med til andre omgang. Dette neste rumener, Robert Tatu. Jeg ser rumenerne har en del å gå på hoppteknisk. Det ikke vanskelig å se at det en stor forskjell på det beste og det dårligste i kontinentalcup. Bare 16 og 17 år som deltar her, så de har også noen år på å forbedre seg på jobben, 95,5 meter. Vi vil få se enda større forskjeller da i morgen og søndag når vi skal opp i den store bakken som tåler hopp helt opp mot 150 meter. Remus Tudor tredje rumener, litt mer rutine, 20 år gammel. Det beste prøver opp også av disse tre. Vart ut for så langt. Nesten 100 meter. Ja, Tudor han har hoppet en del kontinentalcup tidligere, og har vel vært innom en eller annen finaleomgang, så langt han den beste hoppbart han har i Romania. 5,5 meter. Nesten best så langt. Nederlendere har vi også med i kontinentalcupen. Ulrik van der Alst. Første av to mann utfor her nå. Drøyt 90 meter. Nederlenderne startet en satsning for en del år tilbake, men resultatene og framgangen har latt vente på seg. Vi har ikke sett den utviklingen som man kanskje kunne håpe der. Vi trener jo mye i Tyskland og har hatt tyske trenere stort sett. Får du med hoppbakker i Nederland, men det jo kort vei til Tyskland da. Et stort hopprike. Ransning på en 13. plass så langt. Lars Antonissen neste mann. 18 år gamle disse to nederlandske gutta. Ja, rundt 90 meter. Ja, det ikke så gammel enda de gutta, så det fortsatt muligheter til forbedring, men de har vært med en stund, og de har stått litt stille, så vi får håpe at de kan greie å ta steget snart. 9,5 meter da, og Antonissen. Andre om å da få så gode prestasjoner her i kontinentalcup-nivå, at de får fotoplass også inn til verdenscup og får lov til å delta der. Ja, Sorin Pitea fra Romania, 12 meter i prøveomgangen. Kan han følge opp det her, tro? Ja, kan faktisk det. Det 100 meter og 100 meter pluss det på rumeneren, bare 16 år gammel her da. Ja, det bra å se unge rumener som tar sjansen og får bra svar i hoppet. Så det nok ikke sånn at Tudor den beste lenger når de unge gutta her kommer bakfra. Så det da tre på skolen der, det kan vi glemme. Han 16, og han går inn på en femteplass så langt, 115,2 poeng. Søberg leder fortsatt foran Rønsen Kalinichenko. Dette Robert Rgota fra Slovenia, så et bra prøvehopp. Og han følger opp her. Ja, det opp mot lengte til Søberg på 106 meter. Ja, vel godt om vi har fått vente han i toppen. Han har vært i toppen i kontinentalcup i mange år. Han har prøvd seg litt på World Cup, men var ikke helt lykkes der. 106,5 meter. Nå skal han opp mot Søberg som leder. Han får trekk, han hadde brukbare forhold her. Han får trekk mens de andre har fått litt tillegg for vin. Da han inne på en andre plass, 124,8. 2,1 poeng bak Søberg.